start, 50, 6 høyre minus, 50, lite krøn minus, 5 venstre pluss, 100, 6 venstre pluss, langsønne på synlig 2, 30, 3 venstre minus kort, 80, 6 venstre halvlang, 50, 3 høyre pluss, 50, 4 høyre, så nyper 3, og som åpner, øl i 6 venstre pluss kort, 6 høyre pluss kort til 6 venstre pluss kort. Yeah.
Rally Sørland nummer 4. 33 høyre pluss over krøen. Til 3 venstre minus. Line til 2 venstre nit. Til 2 høyre minus. 36 venstre som åpner over krøen. 100. 5 venstre minus. Kort. 80. 3 høyre minus. 80. 1 venstre pluss. Ikke kutt. Til 2 høyre. Nit. Til 2 venstre pluss. 50, late 3 høyre minus. 50, 6 høyre, lang. Så nyper 2 kort, nit. 3 venstre minus, som åpner nyper 2 minus halvlang, nit. 2 høyre pluss. 6 venstre til 6 høyre minus, hatt åpner halvlang, så nyper 2 pluss. Til litt late 2 venstre minus, nit. 2 høyre pluss, 50, 5 høyre kort, 5 venstre pluss, 80, lei 5 høyre pluss, 4 venstre halvlang til 4 høyre halvlang, 36 venstre som åpner og nyper slow, til 3 høyre minus, 30, litt lei 2 høyre minus, nit, 1 venstre, til 3 høyre minus 30 litt late 1 venstre I veien